Definitely got that in there. Other calls in there for the other day, too. B-finalı iyi diyor. Thank you.
rusak. Thank you.
Mario. En dan kun je Christian zijn niet gered voor jou. De bilene som kjører debutanter og juniortrening ikke mulig å få. Vi har fem hit igjen, så vi ferdig med omgang fire for dagen. Så vi håper så opp. Nei, jakker har ikke det flott ut den vakre sammen til Tommy og Andreas. Full applaus her. Det bra. Det var et kunststykke dette her.
Nå må du gå tilbake på plassen din, for nå skal vi kjøre bilcross. Ja, det er jo kvarter å gå dit, da. Myndige skritt. Kaste på armene, Ole, og være litt lykkelig over at du har fått opp stappen. Er du sliten nå? Du skal jo hente henger etterpå. Det vet jeg ikke, da blir du på det kvarter å gjøre med hver henger, tenker jeg. Andreasen her, mann som virker gjorde et kunststykke. Fra Gaskap Motorsportklubben skal du få den beste fra bilcross-sesongen 2011. Det er likestilte kompiser av deg som gjør noen bragder, men jeg tror ingen som klarer å slå deg. Så jeg tror du skal være på premieutdelingen for deg også. Da skal vi gjøre det også. Da får du den, så kan du se på kose seg utover i uka og se på kompisaktig og se om det er noen som mener til å klare å slå deg der. Det tror jeg ikke, så du kan nok i hvert fall på Gaskap Motorsports beste fra 2012. Du får litt stripet ansikt da, når du ligger sånn og nyter sola, men ser ut som et gjerde. Du blir brun, og så har du noen hvite sånne tegn og figurer i ansiktet sånn etter hvert. Det får heller gå. Tapper litt bryl på igjen da, forresten.
5 sekunder. Og stoppen godkjent. Applaus, Rubens, Rokkekar, Kvako er på.